I juni 44, i de tette myrene i Hviterussland, fant det sted et slag som stred mot alle krigens lover. En sovjetisk besetning mot en elitestridsvognkolonne fra Wehrmacht. Sikt: absolutt null. Ingen støtte, bare en hvit tåke og en panisk frykt som fikk erfarne soldater til å miste forstand. Det virket som et garantert selvmord. Å rykke blindt ut mot tigre var det samme som å signere sin egen dødsdom. Men kommandøren på denne selvgående kanonen hadde et våpen som var frykteligere enn panserbrytende granater. Mens besetningen tok farvel med livet og forberedte seg på å brenne levende i stålboksen, tok majoren frem en enkel gjenstand fra lommen som forvandlet det kaotiske slakteriet til en kald, matematisk henrettelse. Se til slutten for å få vite hvordan fysikk og en manns iskalde ro skapte et sant helvete for en hel tysk divisjon, uten en gang å se fienden. Hvitt mørke. Dette er ikke natt. Det er den verste formen for blindhet krigen kan tilby. En tykk, fuktig, håndfast velling som tetter lungene og legger seg som klebrig dugg på det kalde panseret. Verden har krympet til størrelsen på stridsrommet. Bak vognførerens triplex, ingenting. Bare massiv tett melk. Sikt, absolutt null. Selv den massive munningsbremsen på den 152 mm store kanonen som stikker frem går i oppløsning i dette hvitaktige grumset, som om den var kuttet av med en giljotin. Juni 1944. Den hviterussiske SSR. Operasjon Bagration maler de tyske divisjonene til støv, men her, ved elven Berezina, har krigen stanset opp. Den har stoppet for å trekke pusten for det avgjørende slaget. Stillheten er så øredøvende at det piper i ørene, høyere enn motorlyden. Det er en bedragersk ro. I denne tåken har døden ingen skikkelse. Den bare er der. Overalt. Det tunge, selvgående artilleriet ISU 152, Zveroboj, dyredrepperen. Over 45 tonn legert stål, skapt for å tilintetgjøre bunker og Wehrmachts tunge stridsvogner. Men akkurat nå er all denne kraften ubrukelig. Maskinen er blind. Stålboksen, som vibrerer av skjult spænding, står i en sænkning, skjult av buskas, men besætningen føler sig nakne. Optikken er død. Panoramasigte viser bare et gråt slør. Maskinens glassøjne er dækket af kondens og et ugjennomtrængeligt tæppe. Inde i stridsrummet lugter det diesel, krydtrøg og den syre eimen av mannesvette, som har trukket sig inn i teltduksuniformene. Luften er innestengt og tung. Ventilasjonen er slået av for ikke å lage støy. 4 mennesker og 1 mekanisme. En fælles organisme, der kjøtt har vokst sammen med jern. Her er det ikke rom for refleksjon, bare funksjoner. Laderen er musklene, klar til å gripe en 48 kilos granat når som helst. Skytteren er koordinasjon og presisjon. Vognføreren er den mange tonn tunge kolossens likevektsorgan. Kommandøren er hjernen. Majoren sitter ubevegelig. Han ser ikke i observasjonsinstrumentene. Det har ingen hensikt. Han lytter. Hans krig utspiller seg nå ikke på kartet, men i trommehinnene. Han er ingeniør. For ham er det som skjer ikke et mystisk grøs, men en ligning med mange ukjente, der den viktigste variabelen er tid. Tåken forvrenger lidene, demper dem, gjør dem bedragerske. Det er fysikk. Fuktig luft endrer den akustiske ledningsevnen. Det er stille som i graven. Laderens visking lider skarpt, som metall mot glass. Slutt med pratet. Majorens stemme er tørr og blottet for følelser. Jevn som horisontlinjen man ikke kan se nå. Lytt. Alle skal lytte til det gjør vondt i tinningene. Besetningen stivner. Man kan høre bakstykket på haubitskanonen ML20S kjøle seg ned. Metallet knaker i det avgir varme.
Hvert sekund med stillhet presser tyngre på psyken enn et artilleribombardement. Når de skyter på deg, vet du hvor fienden er. Når du er i melken, er fienden overalt. Han kan være 10 meter unna, og du vil ikke se ham før en panserbrytende jernklump slår gjennom frontpanseret. Frygt her er ikke skælvende hænder. Det er kald, klebrig svette, som renner ned over ryggen under uniformskjorten. Det er maksimal koncentration og adrenalin. Øjnene er ubrugelige. Hele krigen har krympet til hørselsnerven. Menneskene i stridsrummet har blivet til et stort høreapparat. De fanger op hvert mindste rasle, hver fremme lyd, som ikke tilhører naturen. Fuglene høres ikke. Vinden er tavs. Naturen holder pusten og viger pladsen for de mekaniske rovdyrene. Majoren tørker af glasset på klokken. Sekundviseren hugger tiden op i små biter. Tik, tik, tik. Hver bevægelse viseren gør, er endda en chance for, at de ikke har blivet opdaget. Eller at de er for sent ute. På kommandørens knær ligger kartmappen. Blyanten holdes så hardt mellem fingrene, at knogene er hvide. Han kan terrænet ydenart. Hundredvis af meter til broen. Kavlebry. Myr. En flaskehals, som den tilretrætrækkende tyske grupperingen må strømme igennem. Men forløbig bare en hvid væg. Morgenføren rykker nervøst i en spak. Herr major, kanskje vi skal rygge ind i skogen? Her ligger vi lageligt til for hogg, hvis det klarner op. Bliv stående. Ordren falder som en tung plade. Ikke start motoren. Det afslører os. Vi venter. Hvad venter vi på? Døden, mumler skytteren uden at slippe det ubrugelige sigte. Gæster, de har ikke noget valg. De må gå her. Geografien er imod dem. Majoren ved. Besætningens panik er ryst. Den ætser bort disciplinen raskere end syre. Han må være en monolit. Hans ro er rammeværket, som holder kampmoralen oppe. Han ser på kanonens bakstykke. Den kraftige mekanismen, som er klar til at tage imod ladningen. Dette er deres eneste argument i den kommende diskussionen. Hvis de bommer, får de ingen chance nummer 2. Omladning af delt ammunition tager tid. Tid, de ikke har. Togen presser mod bakken. Det virker som om selv tyngdekraften fungerer anderledes her. Tyngden af egen krop føles skarpere. Laderen flytter på en granat i ammunitionslageret, så den ligger bedre til rette. 48,8 kilo død. Springgranat. En frygtelig ting. Når den træffer køretøj, slår den ikke bare igennem. Den knuser, raserer og vringer alt ud ind. Den kinetiske energien i et slikt slag er monstrøs. Men for at slå, må man se målet. Eller vide, hvor det vil være. Majoren lukker øjnene. Den visuelle informationskanalen er stængt, så han må forstærke de andre. Han ser for sig Karte i Hude. Elvesvingen. Den gamle træbroen, som tåler stridsvogner, men som knirker klagende under vægten af dem. Tilkomstvagene lagt med tømmerstokker. Kavlebryer. Dette er nøkkelelementet. Træværk lytter anderledes end jord. Bælter mod tømmerstokker i en specifik rytme. Drøn, dunk. Samband, lyder kommandørens korte spørgsmål. Det spraker den forbander tingen. Forstyrrelser, radiomanden skruer på indstillingsknapperne. I hovedtelefonene er det bare statisk støj, som lyden af flæsk, som stekes. Vi er alene her, major. Infanteriet er et sted til højre, men jeg hører dem ikke. Isolationen er total. De er en øj af stål i et hav af uvished. Sveroboj er en kraftig maskin, men uden infanteristøtte, uden øjne, er den sårbar i nærkamp. Den har ikke tårn. For at sigte en kanonen horisontalt, må hele skroget drejes. Under forhold, der sigten er begrænset til løbets længde, er dette en dødsdom. Hvis en tysk stridsvogn dukker op fra flanken, er det slut. Og sny maskinen tager sekunder. Fiendens skyt tager brøkdelen af et sekund. Overlevelsesmatematikken er enkel.
Det første skytte må være nøjagtigt, og det må affyres, før fienden forstår, hvor det skydes fra. Yde bag det tykke pansret virker verden, som om den er laget af bomuld. Men inde i denne bomulden modnes allerede en knytnæve af stål. Et sted der ryde, i dybe af det hvidagtige grumset, knurrer allerede Maybach-motorerne. Tusindvis af hestekræfter, indelåst i tysk panser, kæmper for at komme sig ud af lommen. De vil leve. De vil bryde ud i åbent lænde. Og den eneste slåen på denne døren er en sovjetisk besætning, blindet af tågen. Majoren kender, hvordan gulvet vibrerer under fødderne. En knapt mærkbar skælving. Det er ikke motoren til den selvgående kanonen. Det er selve jorden, som skælver. Tungt materiel er på vej. Stille, kommanderer majoren og løfter hånden. Det har begyndt. Lyden er ender på grænsen til det hørbare. Ikke hørbar for øret, men mærkbar i midt om gulvet. Et lavfrekvent drøn, som får løst værktøj til at klirre svagt. Tågen skjuler kilden, men den kan ikke skjule massen. Tonnevis med metal bevæger sig mod overgangen. I denne hvide stilheden er det ikke plads for heltemod, slik man ser på plakater. Her er det ingen faner eller råb om hurra. Her er det bare kald beregning, litervis med svette, som har gennemvåget undertøj, og venting. Venting på øjeblikke, der to matematiske kurver, granatens bane og fiendens kolonne, krydser hverandre i et punkt i tid og rum. Majoren serien på stoppeklokken. Mekanismen tæller ned øjeblikkene til det uundgåelige. Viseren bevæger sig i ryg, som om den overvinder modstanden i den tykke atmosfæren. Majorens blik bliver hardt som granit. Ingeniøren i ham begynder at arbejde. Følelserne kobles ud. Bare ballistikken genstår. Den hermetiske verden i stridsrummet blev revet i stykker af et skarpt metallisk smæld. Nogen på udsiden dundrede en geværkolbe mod pansre. Lyden var hyl, panisk, blottet for militær præcision. Det var ikke signalet fra en sambandstvist eller et aftalt banketegn fra egne styrker. Det var en trommevirvel af desperation. Luken på kommandotårnet blev skjøvet op med et tungt knirk og slap ind fugtige tåkebanker og lugten af myrråte. I åbningen kom ansigtet til en sergeant fra infanteriet til syne. Skittent, forvridt, med pupiller, som var udvidet til de var helt svarte. På uniformskjorten hans, som var gennemvådt, satte fast klumper af lejre og fjorårets barnåler. Han pustet så tungt, som om han netop hade løpt et maraton med full utrustning. Luften væste ut av lungene hans og blandet sig med damp. Herr major, sergeantens stemme slog over i et hyl. De kommer. De bryter gjennom de jævlene. Majoren rørte sig ikke. Ansiktet hans forble en steinmaske. Bare skjevemusklene rykket svagt. Han snudde hodet sakte mot luken uten å endre stilling. Rapport etter reglementet. Hvem kommer? Hvor mange? Orienteringer. Hvilket pokkers reglement? Sergeanten var nær ved å gråte av skrekk mens han svelget ordene. Stridsvogner. Den fremste vaktstyrken er nedkjempe. De turer rett frem langs kavlebrua. Tigre, pantere, gudene vet hva, men de brøler som dyr. Bak dem kommer infanteri i pansrede personellkjøretøy. Mange, en hel kolonne. Ordene falt inn i det trange rommet i vognen som tunge steiner. Besetningen stivnet. Laderen, en stor kar med hender vant til å løfte jernklumper på 50 kilo, presset ryggen mot ammunisjonslageret. Øjnene hans flakket. Skytteren svellede krampeagtigt. Fingrene blev hvide på sigtehjulene. Frygt er en smitte, som overføres gennem luften. Infanteristen bragte den med sig fra frontlinjen, og nå fyldte denne klæbrige rædselen stridsrummet. Vi har ikke en dritt, fortsatte sergeanten at råbe, mens han hang ned i lupen. Panserværngeværerne biter ikke på dem. De præller af som ærter. 45 mm blev slået ud for en halvtime siden. Dere er de eneste, som er igjen. Dere og denne forbanna tågen. Gjør noe. De kommer til at muse os ned i hjørmer nå.
Majoren så på sergeanten med et kaldt, vurderende blik. Han så ikke et menneske, men en informationsbærer. Soldatens panik var unødvendig støj, som måtte filtreres bort for at få tag i kjernen. Kjernen var enkel. Gryta havde begyndt at lægge. Den tyske grupperingen, som var trængt sammen i myrerne, satsede alt på et kort. De valgte den eneste mulige vejen, over Kavlebrua og den gamle broen. Ret mod positionen til ISY 152. Afstand til fremste vogn. Majorens stemme lød skræmmende rolig mod spejderens hysteri. 800 meter, kanskje mindre. Man ser jo ikke en hånd for sig. Man hører bare skramling og brøl. Jorden rister. Herr major, kom der unna, ydbrød sergeanten pludselig, som om han kom til fornuft. De kommer til at knyse der her i blinde. Her er det åbent lænde. Det er som en blink på en sygdebane. I det øjeblikke svigtede nervene til laderen. Major, bjeffede han og snydte hele kroppen. han har ret. Vi må trække os ned. Til sænkningen, mod elven, ind i Buskasse. Der er det i hvert fald syl. Her stikker vi os ud som en kvise. De kommer til at brænde os op, før vi i det hele taget ser dem. Laderen var en erfaren soldat, men selvbevaringsinstinktet er det ældste programme, vi har. Logikken skreg: Gjem dig, kom dig bort fra skytlinjen, gør dig mindre, og sitt i en 45 ton tung koloss midt i den hvite mælken. Vel vitende om at en tysk stållavine kryper mot dig, mot naturen. Majoren flyttet blikket sakte over på laderen. Det var ikke sinne i øynene hans, bare den iskalde trettheten til en fagmann som tvunget til at forklare elementære sannheter til amatører. Slutt med panikken, sa han lavt, men med en slik tyngde at laderen taug. Drar vi ned, dør vi. Hvorfor? Laderen ga seg ikke, og pekte mot tripleksene der det hvitaktige grumset virvlet. Vi blinde, men der nede vil vi i det minste ha en chance til å treffe dem i siden når de kjører ut på broen. Der nede det myr og buskas. Majoren snakket og artikulerte hvert ord som om han preget mynter. Vi kommer til å kjøre oss fast der. Vi vil ikke kunne snu oss. Skuddfeltet 10 grader. Men her kontrollerer vi inngangen til Kavlebrua. Høyden gir oss en ballistisk fordel. Drar vi ned, mister vi vinkelen. Hvilken pokkers vinkel? Skjøt skytteren inn. Stemmen hans skjalv. Vi ser ikke målet. Hvordan skal vi skite? På slump? Majoren gliste. Smilet ble uhyggelig. En tynn strek i det grå ansiktet. Ikke på slump, men etter beregning. Han snudde seg igjen mot luken der sergeanten sto stivnet. Hør på min ordre, infanterist. Løp tilbake til dine egne. Si, grav dere ned i jorden. Ikke løft hodet. Ikke skyt før tyskerne ute på broen. Ikke avslør dere selv. Hvis en eneste idiot løsner skudd før tiden og skremmer dem, skal jeg personlig skyte ham. Men, herr major, begynte sergeanten. Utfør! Bjeffe majoren så de tykke stålveggene i stridsrommet vibrerte. Jeg skal stoppe dem, men jeg trenger stillhet. Total stillhet. Sergeanten forsvant, som om han gikk i oppløsning i tåken. Luken smalt igjen og isolerte nok en gang besetningen fra omverdenen. Stillheten vendte tilbake, men nå var den elektrisk av forventning. Vi døde menn, visket laderen og tørket svette med et skittent erme. En Tiger treffer på 2 kilometers hold. Den har Zeiss-optik. Den ser selv i skumringen. Og hvad har vi? Vi har 152 mm med argumenter, afbrød Majoren ham hardt. Og fysik. Han brettede ud kartet, som nu ikke længere virkede som et vanligt papirark, men som en skisse over en dødsdom. Hør her. De har tigre, de har pantere. Det er alvorligt. 88 mm kanon. Frontpanser på 100 mm. På direkte skudhold vil de skyde ret gennem os. Vi har ingen chance i en duel øje mod øje. Vi er for store. Omladningen tager for lang tid. 2 skud i minuttet mod deres 6.
Majoren tog en pause for at lade besætningen tage ind over sig alvor i situationen. Han løj ikke. Han pyntede ikke på sandheden. Han lagde fakta på bordet som spillekort. Men, fortsatte han, og tonen hans ændrede sig, blev hard, næsten metallisk. De er også blinde. Togen er lig for alle. Deres sejsoptik er ikke mere værd end glas i en flaske akkurat nu. De kjører etter instrumentene. De er redde for å kjøre av kavlebrua og ut i myra. Det betyr at de vil kjøre sakte, strengt etter sporet. Kommandøren banket fingeren mot kartet, på punktet der den tynne veilinjen møtte elvens tykke strek. Dette er en flaskehals. De kan ikke spre seg i kampformasjon. De vil gå i kolonne, en etter en. Vår oppgave er ikke å skyte alle sammen. Vår oppgave er å skape en propp. Sett en kork i flasken, spurte vognføreren som tok ordet for første gang. Nettopp. Forvandle broen til en felle. Men kommandørens ord kunne ikke helt døyve den dyriske frykten. Besetningen visste. En treffer fra en tysk granat kunne få ammunisjonslageret til å detonere. Og da ville det 45 tonn tunge skroget fly av gårde som lokket på en kokende kjele. Å bli brent levende i en stålboks er en stridsvognsoldats verste mareritt. Laderen så på de massive granatene i lageret. Hver av dem veide nesten 50 kilo. Det var konsentrert død. Og nå satt de opp på en kryttønne. Hører dere? Skjerpet skytteren plutselig oppmerksomheten. Gjennom panseret tenkte en ny lyd inn. Den skilte seg fra vindens sus eller deres egen pust. Det var et tungt, lavt drøn, som lyden av gigantiske kvernsteiner. Motorer. Dusinvis av kraftige motorer som gikk for fullt. 12 sylindere, hundrevis av hestekrefter som malte opp gjørma. Lyden kom nærmere. Den presset mot ørene, trengte inn i brystkassen og skapte en ubehagelig vibrasjon i kroppen. Fienden var ikke lenger et abstrakt punkt på kartet. Han hadde blitt en fysisk virkelighet. Tonnevis med tysk stål krøp mot overgangen. De kommer, de jævlene, hvisket laderen. De leder oss rett til slaktebenken. Slutt med pratet. Majorens stemme smalt som en pisk. Gjør klart til kamp. Lad med sprenggranat. Tennrør på sprengvirkning. Laderen som lystret disiplinen som satt i ryggmargen røsket i låsen på granatfestet. Den tunge jernklumpen la seg i hendene hans med sin vante tyngde. Musklene jobbet av seg selv, uten at tankene var med. Skramlingen fra bakstykket lød som når man spenner hanen på en skafott. Klar? Skytter, horisont 00. Vertikal etter min telling. Oppfattet, horisont 00. Majoren så igjen på stoppeklokken. Nå var det ikke bare et instrument for å måle tid. Det var et verktøy for å synkronisere liv og død. Tåken utenfor virket enda tykkere, som om verden hadde bestemt seg for å forsvinne og overlate dem til seg selv med det økende drønnet. Konflikten mellom ønsket om å flykte og plikten til å stå til det siste nådde sitt høydepunkt. Men beslutningen var tatt. Den ingeniørmessige beregningen vant over instinktet. Nå gjenstod det bare å vente på at matematikken skulle gå over i praktisk anvendelse. Og den praksisen ville bli fryktelig. Stopp motoren. Majorens ordre lød tørt, som et pistolskudd i et tomt rom. Vognføreren lystret refleksen og røsket i drivstoffhendelen. Den 500 hestekrefter sterke dieselmotoren V2IS, som inntil da hadde fylt stålboksen med en dyp knurring og vibrasjon, harket en siste gang og stillnet. En plutselig stillhet rammet besetningen som et fysisk slag. Like før hadde verden rystet og dundret, men nå stod den stille. Denne stillheten var unaturlig, skingrende og presset mot trommehinnene. Man kunne høre oljen kjøle seg ned i bunnpannen, lærreimen på skytterens bandolær knirke og laderen som pustet tungt og presset luften ut mellom sammenbitte tenner. Lytt, hvisket majoren. Alle skal lytte. Nå som deres egen motor var taus, trådte slagmarkens lydbilde frem med en skremmende tydelighet.
Tåken, denne tette melken som skjulte visuelle inntrykk, viste seg å være en forrædersk god lidleder. Den fuktige luften, mettet med vanndråper, fungerte som membranen i en gigantisk høyttaler. Først var det en utydelig støy, lik fjern torden. Men for hvert sekund ble den delt opp i enkelte komponenter og fikk en mekanisk skikkelse. Det var en symfoni av tung industri på vei for å drepe. Lyden av tyske motorer er ikke til å ta feil av. Der den sovjetiske dieselen brummer lavt og bassaktig, synger Maybach-bensinmotorene i Tigre og Pantere annerledes. Det er en høy, hysterisk, hylende lyd på høye turtall. Et aggressivt, skarpt vin fra hundrevis av hestekrefter som voldtar transmisjonen i et forsøk på å dra de mange tonn tunge skrottene gjennom den myrlente elvebredden. Maybacher, fremførte vomføreren med knapt hørbar stemme. Ansiktet hans, opplyst av den svake lampen i taket, var grått. Det er mange av dem. 10, kanskje 20 motorer. Til hylingen fra motorene blandet det seg en annen lyd som fikk det til å gå kaldt nedover ryggen på dem. Skramlingen av metall mot metall. Den karakteristiske klappringen fra beltene som malte opp jorden. Knirkingen fra løpehjulene som stønnet under vekten av panseret. Denne skramningen kom nærmere. Den skylte over dem i bølger, forstærket seg, for så at aftage når vinden rev i togeflaggene. Det føltes som om usynlige monstre cirklede rundt den selvgående kanonen og strammede grebet. Majoren snudde seg demonstrativt bort fra periskopet. Akkurat nå var det den mest ubrugelige gjenstanden i stridsrummet. Glasset viste bare et grått grums, der frygtens fantasifostre dansede. Kommandøren knipsede op låsen på kartmappen. Stive, sikre fingre hentet ud et slidt kart i målestok 1-50.000 og en stoppeklokke. En enkel, pålidelig mekanisme med en stor yreskime. I dette øjeblik sluttet krigen at være et kaotisk slagteri for majoren. Den blev forvandlet til en opgave i akustik og geometri. Han så ikke fienden, men han bygde en model af ham i bevidstheden sin. Han bredte ud kartet på knæerne. Blyantspissen stoppede ved punktet, da vejen kom ud af skogen mod elven. Orienteringer, så han lavt, som om han snakket med sig selv. Bakken er myg. Det betyder, at lyden er hul og sej. De kører i lavt gear. Hastighed 12-15 km i timen. Ikke mere. Det er ikke muligt at komme raskere gennem denne myre. Besætningen så på kommandøren som på en shaman, som spotte i indvolder. Men majoren spotte ikke. Han kalkulerede. Han kendte dette terræn. Han huskede hver sving på vejen, hver tyge, som de tyske stridsvogne nå vugget over. Hjernen hans, trænt i ingeniørmæssige beregninger, la lydspor over det topografiske rydenettet. Hører det af vigningen? Spurgte majoren pludselig uden at løfte hudet fra kartet. Høj og hakkete. Jeg hører den, svarede skytteren hest. Som om et savbrug er i gang. Det er ikke et savbrug. Det er den fremste stridsvognen, som spinder. De har for smale bælter for denne hjørme. Den leder etter fast grund. Leder etter kavlebryer. Det blev uudholdeligt varmt og indestængt i stridsrummet. Lugten av olje, krudt og uvaskede kropper blandet sig til en tyk cocktail. Besætningens frygt var til at tage føle på. Laderen tuklede nervøst med låsen på bakstykket. Han længtede efter handling. Han ville se fienden for at kunne slå ham, for at få udløb for dette enorme spænde. Men fienden forblev en lyd. Et genfærd, som brølte og skramlede, mens det snek sig stadig nærmere. Herr major, de kommer jo til at dukke op når som helst. Vognføreren klarede ikke mere. Det er bare 300 meter igen. De kommer til at syde os i filler på klods hold. De syder ikke, hvis de ikke ser os, afbrød kommandøren. Og de ser ingenting. Akkurat nå er de døve af sine egne motorer og blinde af token. For dem er vi et tomrum. Stilhed. Majoren løftede stoppeklokken mod øjnene. Han ventede på en bestemt lyd. En lyd, som ville blive en dom.
Tyskerne kunne ikke stampe i gjørma evig. De trængte overgangen, og overgangen begyndte med kavlebrua. Et dække av tømmerstokker lagt over sumpen mot broen. Treverk lider anderledes enn jord. Plutselig ændret støyen karakter. Den høle vaskingen i gjørma ble erstattet av et rytmisk, hardt drøn. Tuk, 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 tuk. Lyden var tydelig, tørr og trommende. Tunge belter traff treverket. Kontakt! Majorens stemme ble hard som stål. De er ute på kavlebrua. Han trykket på knappen på stoppeklokken. Viseren skjøt fart og løp rundt skiven mens den målte brøkdeler av et sekund. Fremste vogn er på tømmerstokkene. Avstand til broen 240 meter. Hastighet 15. Majoren rablet raskt ned noe i margen på kartet. Skytter, hør på min ordre. Ikke leit etter mål. Jobb etter tallene. Oppfattet, jobb etter tallene, svarte skytteren, og for første gang var det et snev av håp i stemmen hans. Kommandøren visste hva han gjorde. Kaoset hadde fått en struktur. Drønnet økte. Nå føltes det som om de tyske stridsvognene kjørte rett over taket på ISU 152. Vibrasjonen forplantet seg gjennom skroget på den selvgående kanonen og fikk beina til å riste. Man kunne høre hvordan motorene brølte anstrengt for å overvinde motstanden i tømmerdækket. Til skramningen fra bæltene kom lyden av treverk som knakk. Kavlebryer stønnet under vekten av de 50 ton tunge maskinene. Majoren satt bøjt over klokken og talte. Han viskede tall i takt med den løbende viseren. 5, 6, 7. Hans verden bestod nå bare av tid og lyd. Han var ikke en soldat i en skyttergrav. Han var operatøren av en komplisert drabsmaskin som matet data inn i en ligning. Laderen stivnet med åben munn for ikke å skade trommehinnene ved skuddet. Han så på ryggen til kommandøren, på den våte svetteflekken mellom skulderbladene, og forstod. Nå, om noen få sekunder, ville denne mannen avgjøre deres skjebne. Enten var beregningen hans riktig, og de ville bli jægerne. Eller så hadde han tatt feil, og de ville bli forvandlet til en haug med brennende metall. Lyden ble uutholdelig. Det virket som om luften i stridsrummet var blitt like tett som vann. Brølet fra Maybach-motorene overdøvede alle tanker. Men gjennom dette helvedespråket hørte majoren det vigtigste. Rytmen i kolonnens bevegelse. Han hørte intervallene mellom vognene. Han hørte fiendens pust. Kommandørens finger la seg på knappen til strubemikrofonen. Gjør klar, så han rolig, som om han bestilte middag i en kantine. Sekundviseren nærmet seg det røde mærket majoren hadde tegnet i hodet sitt. Togen utenfor panseret var like ugjennomtrengelig som før, men nå spilte ikke det noen rolle. Matematikken hadde opphevet blindheten. Dødens koordinater var beregnet. Nå gjenstod det bare å trykke på avtrekkeren. Lyden av metall mot treverk ble en metronom. Tuk, tuk, tuk. En hard, tør rytme, som trengte gjennom togens bomullslag og motordrønne. For et vanlig menneske ville dette bare vært støy, krigens kakofoni. Men for majoren var dette den eneste konstanten i en ligning med 3 ukjente. Han så ikke kavlebrua, dekket av tømmerstokker som var mørke av tidens tann og lagt over den sviktende grunnen. Men han så den i bevisstheten sin. Ingeniørens hukommelse fungerte mer nøyaktig enn noen optikk. Han husket hver sving på denne veien. Husket hvordan pionerene for 2 dager siden forsterket de løse skjøtene med kramper. Lengden på tømmerpartiet 240 meter. Bredden 4 meter. Til venstre sump. Til høyre sump. Dette var en dødskorridor som de tyske stridsvognsoldatene ikke hadde noen vei ut av. Majoren bøyde seg over kartet, selv om blyantmerkene knapt var synlige i halvmørket i kasematten. Han trengte ikke se papiret. Han følte topografien med fingertuppene.
Krigen her og nå hadde blitt til ren geometri. En oppgave i å krysse vektorer. Den første vektoren, bevegelsen til fiendens kolonne. Den andre vektoren, banen til en 48 kilos sprenggranat. Skjæringspunktet, innkjøringen til broen. Det eneste faste punktet, der en tysk stridsvogn ville blive tvunget til at nøle et øjeblik, eller sætte ned farten, før den kørte ud på brodækket. Skytter, sigte, 120. Majorens stemme var ikke høj, men tydelig og skar gennem dyren ydenfra. Højde, 30. Sidejustering venstre, 005. Skytteren, vågt af anspændelse, klamrede sig til håndhjulene. Hændene hans skvat, men bevægelserne var indøvde. Han så ikke måle. Han rettede kanonen ind i et hvidt intet og orienterede sig kun efter tallene kommandøren dikterede. Det tærte på psyken. En stridsvognssoldat læres op til, ser jeg det, skyder jeg det. Her måtte han syde mod en abstraktion og betro livet sit til en arens hjerne. Sigte 120 modtaget. Højde modtaget. Løbet på den 152 mm store haubitskanonen gled sagte opover. Hydraulikken væste lavt, mens den løftede det mange ton tunge rør. En ISU 152 er ikke en stridsvogn i klassisk forstand. Det er en stormkanon. En hybrid mellem en stridsvogn og en haubits. Men 2S-kanonen har en unik ballistik. Den kan slå til med direkte ild som en slække og rive af tårn, eller den kan kaste granater i en krum bane som en bombekaster og nå fienden bag dækning. Majoren bestemte sig for at bruge netop denne egenskaben. Et direkte skud i togen var et lotteri. Granaten flyr i en flad bane, og den mindste fejlmargin i afstand betyder bum. Jernklumpen vil enten grave sig ned i jord foran målet, eller vine over tårne. Krumpanil er nu arnt. Granaten falder ovenfra. Nedslagsvinkelen gør splintzonen dødelig for alt levende inden for en radius på 10-tals meter. Desuden er taket på en stridsvogn altid tyndere end frontpanseret. Chef, vi sigter jo mod himlen, viste laderen, mens han pressede den tunge granaten ind i bakstykket. Vi sigter på nedslagspunktet, afviste kommandøren kontant, uden at tage øjnene fra stoppeklokken. I matematikken findes hverken himmel eller jord. Det finnes bare en parabel. I majorens hode bygde det sig upp en komplex tredimensional modell. Han visualiserte granatens flukt. Utgangshastighet 655 meter i sekundet. Granatvekt nästan en halv deciton. Motstanden fra den tette, fuktige luften. Alle disse parameterne, som i det vanlige liv ville fyllt sider med formler, ble nå beregnet på et øyeblikk av en intuition slipt gjennom år på artilleriskolen. Han visste. Granaten ville forlate løpet, stige i en bratt bue, gjennombore tåken og dundre ned nøyaktig der tømmerdekket på kavelveien sluttet. Liden av beltene mot tømmerstokkene endret seg. Rytmen ble ujevn. Hører dere? Majoren løftet en finger. Den fremste vognen bremser. Hvorfor? Spurte vognføreren og krøp sammen i setet. Skjøten. Der borte, på 150 meter, har kavelveien sunket. Stokken er glatte. Føreren på tigeren er redd for å skli av. Han slipper gassen. Majoren nikket tilfreds. Hans modell av virkeligheten ble bekreftet av Liden. Den tyske føreren oppførte seg forutsigbart. Han var professionell. Han sparte maskinen, og nettopp det gjorde ham sårbar. Forutsigbarhet i krig betyr døden. Stoppeklokken i majorens hånd fortsatte sin ubønnhørlige gang. 20 sekunder. 30. Viseren skar bort biter av det tyske mannskapets liv. Majoren kjente kolonnens hastighet. 15 kilometer i timen. Det er litt over 4 meter i sekundet. Kavelveiens lengde 240 meter. Gjennomkjøringstid rundt 1 minutt. Men med tanke på bremsingen ved skjøtene og forsiktigheten i tåken, 1 minutt og 10,
Kanske 1 minut och 15. Korrigering, sköt majoren in. Foranhåll, havannen vånglängde. Han gjorde justeringar i samtid. Granaten tränger tid för att nå fram. Mens järnklumpen beskriver en bue i luften, vill den tyske stridsvognen köra ända någon meter. Man må ikke skyte där fienden är nå, men där han vill vara om ett ögonblick. Det var en intellektuell tvekamp. På den ene siden tysk ingeniørkunst, kraften fra Maybach-motorer, tykt krupstål og Carl Zeiss optik. På den andre siden sovjetisk matematik, ballistik og en mand med en stoppeklokke i hånden. Majoren følte, hvordan spændingen i kasematten nåede bristepunktet. Luften dirrede. Mændene var på randen af sammenbrud. Manglende evne til at se truslen lammer viljen. Men majoren holdt dem i et jerngreb med sin ro. For ham fandtes ikke frygt, bare opgaven. Hvis han regnede fejl med en halv grad, ville granaten havne i myrer. En fontæne af gjørme, og det var det. Tyskerne ville opdage mundingsglimte, sny tårnene og dække stillingen med en motsalve. De ville have fordelen af ildkraft. 10 løb mod 1. Afstand 600, kommanderede han. Dette var den beregnede afstanden til broindkøringen. Han brugte ikke afstandsmåler, han brugte hukommelsen. I går havde han personligt gått denne strækningen til fots og talskridtene. Han kendte afstanden på meteren nær. Krig er kunskap om terrænget. Klar, pustet skytteren ut. Motorduren utenfra blev øredøvende. Det virket som om tigervognene brølte rätt foran rekylbremsen. Liden av bälter mot tömmer gick över i en sammenhängande trommevirvel. Backen under stormkanonen ristet svagt och formidlet fiendens tunge skritt. Vibrationen trängte genom stövlesålene, steg oppover och fick invollene till att vibrera. Dette var sannhetens ögonblick. Fienden var ved punktet, uten retur. Han kunde ikke längre rygge. Kolonnen presset på bakfra. Han kunde ikke svinge av. Där var myra. Han kunde bara gå fremover, mot sin skebne, beregnet på en regnestav. Majoren lukket øynene i en brøkdel av et sekund. I mørket bak øyelokkene så han kartet. Et lysende rødt punkt pulserte der veien gikk over i broen. Sekundviseren krysset märket. Tiden var ute. Matematikken hade gjort sitt. Nå var det upp till sprängstoffets kemi och anslagets fysik. Ild! Ordet faldt tungt og ugenkaldeligt som en guillotine. Mandskabet fungerede som en mekanisme. Skytteren trykkede på den elektriske affyren. Et drøn. Det var ikke bare en lyd. Det var et fysisk spark. Den 45 ton tunge maskinen rystede og gyngede bakover på torsionsstavene. Kanonens bakstykke for bakover i værnet med et brak, som kunne knust bein, og kastede ud en røgende tomhylse. Mundingsflammen rev et øjeblik hul i det grå tårketæppet og farkede mælkehvidheden i en skitten orange farke. Granaten var på vej. Majoren så ikke i periskopet. Han så på stoppeklokken. Flytid. Granaten var nået på banens højeste punkt, hængende over slagmarken som en usynlig udryddelsesengel, og begyndte sit fald nedover. Dit hvor en intetanende tysk kommandør kanskje netop havde givet ordre om at øge farten, i det han så de utydelige omridsene og den frelsende broen foran sig. Geometrien var over. Ødelæggelsens historie havde begyndt. Krydtrøjken fyldte umiddelbart stridsrummet. Den var ætsende, tyk, rev i halsen og tvang frem tårer. Ventilatoren klarede ikke jobben. Den tunge messinghylsen faldt med et brak mod dørken og røg som et nedskudt fly. Laderen, som hostede og bandede mellem tændene, strakte sig allerede efter næste kornat i ammunitionslæggeret. Bevægelserne hans var rygvise og nervøse. Mandskabet ventede på lyden og eksplosionen. Ventede på bekræftelse. Men tågen slugte alt. Hverken glimt eller drøn fortræffet. Bare den samme monotone, vanvittige duren fra de tyske motorerne og bæltenes klirring. Bum! Råbte vognføreren og rev Asa hovedtelefonen fra det ene øre.
Ansigtet hans, tilgriset af olje og sot, var forvridt i sinde. Chef, vi skyder ud i det blå. Vi har næsten ikke granater igen. Det var 20 stykker i lageret, og en er allerede kastet bort. Hvis de kommer i flok, hvad skal vi forsvare os med dog? Dæksparker. En tung elektrisk stilhed lagde sig i kasematten. Vognførens tvivl var ikke bare panik. Det var den rationelle frygtens stemme. En ISU 152 er en kraftig maskine, men ammunitionsbeholdningen er latterlig liden for en langvarig kamp. 20 skud med delt ladning. Hver bom bringer øjeblikket nærmere, da stormkanonen forvandles til en forsvarsløs metalhavg. Og skyde i blinde, baseret på hørsel, når en panserdivision rykker frem mod dig. Det så ud som en sofistikeret form for selvmord. Majoren sænkede stoppeklokken sagte, men lad den ikke bort. Han så på føreren med et blik, som hverken rummede medfølelse eller sinde. Bare den kalde, distancerede koncentrationen til en kirurg, som har en patient i hysterisk anfald på operationsbordet. Vi skyder ikke ud i det blå, skar kommandørens stemme gennem motorstøjen og mandskabets hysteri. Han snakkede lavt, men hvert ord vejede et ton. Vi skyder ind i tiden. Han snudte kartet, slik at lyset fra taklampen faldt på blyantmærkene. Grafitten glimtede på det fugtige papiret. Se her, vognfører, og du, skytter. Hør etter. Krig er ikke roulette, det er fysik. Den tyske kolonne holder en fart på 15, maksimalt 20 km i timen. De kan ikke køre fortere. Kabelvejen er smal, stokken er glatte, sigten er lig 0. De er mere redde for at sklige de myrer end for os. Majoren pegte på vejlinjen. Det betyder, at de tilbagelægger 5,5 meter i sekundet. Kabelvejen er 240 meter lang. Fra den første lyden og bæltene mod træ til indsøringen på broen, nøjagtigt 40 sekunder. Men vi trænger ikke indsøringen. Vi trænger midten. Kommandøren snakkede om døden, som om han forklarede virkemåden til en gearkasse. For ham har det fine sluttet at være mennesker i svarte uniformer. Finen har det blivet et sæt med variabler. Masse, hastighedsvektor og friktionskoefficient. Jeg gætter ikke på, hvor de kører. Jeg ved, hvor de vil være 12 sekunder efter at bælte træffer 17 mellem stokkene. 12 sekunder? Gentog laderen og stivnede med den tunge granaten i hændene. Svetten randt ned i øjnene hans, og musklerne skalv af anstrengelse. Netop. Det er granatens flytid plus reaktionstid plus foranhold. Vi skyder ikke på en stridsvogn. Vi skyder på et punkt i rummet, som stridsvognen selv vil ankomme. Den vil selv placere siden sin i skudlinjen. Det er matematik, gut. Den bommer ikke. Men vognføreren troede fremdeles ikke på det. Hændene hans rystede på styresparkene. Frygten for det ukendte var stærkere end logikken. Hvad om de stopper? Brød han ud. Hvad om de øger farten? Vi ser jo ingenting. Vi kaster bare granater ud i tågen. Det er galskab, chef. Krigsretten vil skyde os for sløsing med ammunition, hvis ikke tyskerne brænder os op først. Majoren greb vognføreren hardt i skulderen. Fingrene gravede sig ind i stoffet på sjæledressen. Slut med hysteriet, snarlede han. Galskap är att sitta och vänta till en tiger duckar upp av tåken på 50 meters håll och jagar en järnklump rätt i panna på dig. Då ska du få se vad galskap är. Här är det beregning. Han slapp fören och lot blicken gå över manskapet. I det trange rummet i kasematten luktade det frykt och hopplöshet. Männen var på bristepunkter. De trängte ett mirakel och kommandören tillböd dem formler. Hör på mig, blev majorens stämme rolig, nästan hypnotisk. Vi har en fördel de icke har. Vi känner tiden. De lever i nåtiden, de reagerar på det de ser. Men vi jobbar med framtiden. Vi sänder granaten dit de ännu icke är. Men de kommer garanterat till att vara där. Fordi de icke har något valg. Kavelvägen är en korridor. Väggen i korridoren är myra. De är råttor i ett rör. Och vi är spärren. Utanför kom en ny lid.
Motorduren økte og ble mer anstrengt. Tyskerne var tydeligvis nervøse. Kolonnen trakk seg sammen. Avstandene ble kortere. De følte, at overgangen var nær, og skyndte sig for at passere det farlige parti. Hør det, spurgte majoren. De giver gas. Nervene svigter. Det betyder, at farten har øgt til 20. Vi korrigerer foranholdet. Han bødte sig igen over stoppeklokken. Nå, 10 sekunder. Husk det tallet. 10 sekunder fra kontrollakke. Det er rytmen i livene deres. Laderen støtte granaten på plads med et metallisk klang. Låsen smækkede igen og skilte bakstykket fra stridsrummet. Lyden hørtes ud som et punktum i diskussionen. Springgranat klar, pustede han ud. Skytter, lyt med ørerne, ikke med hænderne, kommanderede majoren. Når du hører et dobbelt slag, det er lederen, som passerer 17. Start nedtællingen. Ikke vent på min kommando. Din opgave er at holde horisonten. Min opgave er tiden. I dette øjeblikke forstod mandskabet en frygtelig og enkel ting. Kommandøren deres var ikke bare en officer. Han var en mekanisme, integreret i krigen. For ham var det som skjedde en ingeniøroppgave i materialfasthet. Hvor mye stål som tenktes for å knekke den tyske ryggraden. Og denne kalde, nesten umenneskelige selvsikkerheten virket bedre enn noen politrykk. Panikken vek, drevet tilbake av disiplin og den rene fornuftens autoritet. Oppfattet, holder horisonten, svarte skytteren. Stemmen hans var blitt stødigere. Skjelvingen i hendene forsvant. Vognføreren trakk pusten dypt og klamret seg til spakene. Han var fremdeles redd, men nå var frykten konstruktiv. Han forstod. De skjøt ikke bare. De kjempet en duell i forkjøpet. Sjef, spurte han lavt. Hvis vi treffer, vil vi høre det? Majoren så på klokken. Sekundviseren begynte igjen sin gang. Hvis vi treffer, svarte han uten å ta øynene fra urskiven. Vil vi høre historien brekke? Teorien var risikabel. Den stred mot alle reglementer for direkte ild. Å skyte mot et usynlig mål i bevegelse, basert på lydsignaler og en stoppeklokke, det var på grænsen til det fantastiske. Men i juni 44, i de hviderussiske myrerne, blev det fantastiske til virkelighed, hvis det var støttet af et kaliber på 152 mm. Majoren vidste, at hvert skud var en enorm belastning for brokonstruktionen. Selvom granaten ikke traf en stridsvogn, ville eksplosionen af 50 kilo sprængstof riste løs pilarerne, rive op dækket og skabe kaos. Tysk pedanteri havde stødt på russisk snarrådighed, ganget med rå kraft. Tyskerne kørte efter ryteplanen. Majoren havde tænkt at bryde den ryteplanen. Opmærksomhed, så han og løftede hånden. De nærmer sig kontrolpunktet. Udenfor blev dyren rytmisk. Dunk, dunk. Dunk, dunk. De tunge maskinerne kom efter hverandre, som vognene i et dødstog. Majoren lukkede øjnene. I hovedet hans blev et usynligt koordinatsystem tændt. X, tid. Y, afstand. Z, død. Ligningen var sat op. Det gjenstod bare å finne løsningen. Og løsningen var et skudd. Den hule, smaskende lyden av belter som malte opp myrgjørma, opphørte momentant. Den ble erstattet av en annen rytme. Hard, tørr, benaktig. Dunk, dunk, dunk. Beltene på den fremste tyske stridsvognen slo mot tømmerstokkene på kavelveien. For majoren var denne lyden høyere enn et alarmsignal. Det var startskuddet i et løp der premien var livet. Han rykket ikke til. Fingeren som hvilte på stoppeklokkens knapp reagerte refleksivt, lystret signalet fra hørselsnerven og gikk utenom bevisstheten. Klikket fra mekanismens fjær druknet i omverdenens brøl, men majoren følte det med fingertuppen.
Vibrationen av tid som ble satt i gang. Viseren skjøt fart fra 12 og løp i sirkel, og skar bort brøkdelen av sekundene fienden hadde igjen. Inne i kasematten på ISU 152 endret tiden tetthet. Den sluttet å være lineær. Den ble seig, tyktflytende, som størknende kvae. Hvert sekund strakte seg ut og fylte hele rommet mellom panserplattene. Majoren hørte sine egne hjerteslag. De slo ikke i brøstet, men et sted i halsen, dype og tunge, i et forsøk på å overdøve klokkens mekaniske tikking. 7, hvisket han med knapt bevegelige lepper. Mannskapet ble forvandlet til saltstøtter. Laderen stod med bred beinstilling, med skulderen presset mot bakstykket, klar til å ta imot rekylstøtte. Ansiktet hans glimtet av svette. Små bækker rant ned over kinnene og etterlot lyse spor i den sotede huden. Øynene var vidåpne, rettet mot intet. Han pustet ikke. Å puste nå ville bety å bryte den skjøre balansen av stillhet inni maskinen. Luften i lungene stoppet opp, men ingen våget å puste ut. 8. Skytteren stirret intenst på libellen i vatteret. Hendene på håndhjulene stivnet. Nå var han en forlengelse av mekanismen. Et tannhjul som ikke hadde lov til å ha slark. Skjelvingen i fingrene var borte. Frykten hadde veket, fortrengt av en monstrøs spenning i ventetiden. Bare fysikken sto igjen, og holde horisonten. Utenfor økte kakofonien. Brølet fra Maybach-motorene nærmet seg og fylte universet. Det virket som om de tyske stridsvognene ikke kjørte på bakken, men rett over hodeskallen. Belteklirring, knaking i tømmer, den anstrengte hylingen fra transmisjonene. Fienden var enorm, av jern og blind. Han presset på fremover, sikker på sin egen usårbarhet, uten anelse om at hans skjebne allerede var beregnet og låst inne i urskiven på en sovjetisk stoppeklokke. 9. Majoren så bare på viseren. For ham fantes ikke lenger tåken, ikke lenger mannskapet. Hele verden hadde krympet til en svart strek på urskivens hvite felt. Det 10. sekundet. Beregnet flytid, reaksjonstid, foranhold. Alle disse abstrakte begrepene fikk nå vekten av bly. Hvis han hadde regnet feil på kolonnens hastighet med så lite som 1 kilometer i timen, ville den 48 kilo tunge granaten forsvinne ut i intet. Den ville pløye opp myra, sende til værs en fonten av gjørme, og da ville motsalven fra 10 tyske kanoner forvandle stormkanonen deres til et dørslag på et øyeblikk. 10. Dunkingen fra tømmerstokkene utenfor ble uutholdelig tydelig. Stridsvognen kjørte tungt og sikkert. Majoren følte nesten fysisk hvordan den mange tonn tunge maskinen krøp over tredekket og presset det ned med sin tyngde. Han så dette bildet for sitt indre øye. Tigerens rovdyrprofil, det lange løpet med rekylbrems, de flate sidene dekket av simerit, og det sårbare punktet, skrogsiden, mellom løpehjulene, der panseret er tynnere, der ammunisjonen oppbevares. 11. Nervene var spent som stålvaiere, klare til å ryke med et vin. Vognføreren knep øynene sammen og trakk hodet ned mellom skuldrene. Han ventet på støtet. Ventet på øjeblikket, da krudtladningens enorme energi ville bryte ud i frihed. Viseren berørte det 12. mærket. Tiden var yde. Matematikken var over. Bødlens arbejde begyndte. Springgranat! Majorens stemme var ikke høj, men den overdøvede hele krigens larm. Det var stemmen som aftrækker. Ild! Skytteren rykkede i den elektriske affyren. Et drøn. Verden inde i kasematten blev revet i bidder. Det var ikke en lyd. Det var et fysisk slag med slække mod trommehindene. Den 45 ton tunge stormkanonen rystede i hele skroget og hoppede på torsionsstavene som et levende væsen, som hadde fået et elektrisk støt.
Metalskramningen var slik, at det virkede som om maskinen faldt fra hverandre. Det massive løbet på ML20S-kanonen spøgte ud ild og stål og rykkede bakover. Rekyl. Tusindvis af hjul med energi, som ikke forsvandt med kanonen, slog ind i rekylsystemet. Bakstykket for bakover i værnet med en voldsom fart og stoppede centimeter fra der en uforsigtig laderskulder kunne have været for et sekund siden. Luften blev øjeblikkeligt fortættet af trykkændringen. Støv, som havde ligget i sprækker og på korbelgårder i overvis, virvlede op i en tæt sky og fyldte næse og øjne. Slag drysset fra taket. Lyspæren i taket blinkede og sluknede i en brøkdel af et sekund, men lyste straks op igen og kastede et svagt lys over kaoset inde i stridsrummet. Den tunge messinghylsen fløj ud af bakstykket med en hyl dyb klang, traf deflektoren og faldt med et brak mod dørken. Fra den åbne låsen vældede det ud tyk, ætsende røg fra det brændte krudte. Den var varm, blågrå og smagte bittert. "Skud godt!" skreg skytteren, selvom man ikke hørte sig selv. I ørerne var det en tynd, gennemtrængende piping fra chokke. Maskinen gyngede, mens den roede sig efter skytte. Rekylindhenteren væste, mens den førte løbet tilbage til udgangsstillingen. Majoren rørte sig ikke. Hånden hans klamrede sig fremdeles til stoppeklokken, men nu stod tommelen stille. Han så ikke på mandskabet. Han ventede. Granaten var i luften. Der yde i den hvide togen, hundredvis af meter under dem, skar 50 kilo død, sendt af en ingeniørs hånd og en skytters vilje, gennem togen i en perfekt parabel. Sekundene efter skyttet var de værste. Det var et vakuum, uvishedens tomrum. Traf de? Eller bummede de? Granaten lystrede dem ikke længere. Den var uundgåelighedens sendebød. Stilheden sænkede sig i kasematten, bare afbrudt af klangen fra den tomme hylsen, som rullede på den rillede dørken, og mændenes tunge, hæse pyst. Laderen stirrede på det tomme bakstykket som på gabet til et rovdyr. Hændene hans skalv, men strakte sig allerede efter næste granat. Refleksen fungerede raskere end tanken. Majoren sænkede sagte hånden med klokken. Ansigtet hans var grått av anspændelse og krydtslam. Han vidste. Nå ville jorden riste. Hvis beregningen var riktig, ville lyden av eksplosionen være anderledes. Ikke et hult dunk i myra, men braket av metall som rives i stykker og detonation. Utenfor, genom bomullen i ørene, trängte den samme motorduren sig frem. Fienden visste ännu ikke at han allerede var død. Han fortsatte å kjøre. Men et øyeblikk senere ble tåken opplyst innenfra. Ikke av et skarpt glimt, men av et uklart, skittent orange lys som for et sekund gjorde den hvite melken gjennomsiktig. Og så kom lyden. Braket fra eksplosjonen kom med en forsinkelse, som om lyden hadde satt seg fast i tåkens tette bomull. Det var ikke et rent, klangfullt smell som på en skytebane. Det var en motbydelig, knasende lyd. Skingringen fra stål som ble revet i stykker blandet seg med knakingen fra tømmerstokker som knakk og myras tunge, våte sukk. Bakken under stormkanonens belter ristet igjen, men nå ikke fra kolonnen som passerte, men fra trykkbølgen som rullet over kavelveien. Treff! Skrek skytteren, så stemmen sprak. Hør det, det brænder! Gennem den monotone duren fra de tyske motorerne trængte en ny lyd sig frem. Et højt, hysterisk hyl. Det var ammunitionen i den trufne stridsvognen, som detonerede. Eller kanskje transmissionen på en maskin, som havde mistet kontrollen. Og så skrig. Knapt hørbar, fjern, menneskelig hyling forvrængt af afstand og toge. De hørtes nifse ud mod den mekaniske duren, men for mandskabet på ISY 152 var det musik. En bekræftelse. Matematikken havde fungeret. Dødens formel, skrevet i majorens hoved, havde materialiseret sig i brændende metal ved overgangen. Men det var ingen glæde. Majoren smilte ikke engang.
Ansigtet hans forblev en maske av grått støv og sot. Han vidste det mandskabet endnu ikke havde indsett. En ødelagt stridsvogn er ingen sejr. Det er bare begyndelsen på slavearbejde. Slut med jubelen, snarlet han og overdøvet støjen. De har ikke stoppet. Hør dere. De presser på videre. Dette var det skumleste. Den tyske krigsmaskinen hade en enorm träghet. Den truffne stridsvognen hade sannsynligvis blokkert kavelveien, men de bak presset på. De dyttet det brennende vraket ut i myra, knuste rekkverket på broen og raserte tømmerstokkene, men fortsatte fremrykningen. Motorduen stilnet ikke. Tvert imot, den ble sintere, tyngre. Wehrmachts samlebånd stoppet ikke et sekund. Lad! Majorens kommando smalt som et piskeslag. Tempo! Hold tempoet! I dette øyeblikket ble stormkanonens kasematt forvandlet til et helvete av tungt fysisk arbeid. Laderen, en kar med bred rygg og tyrenakke, var ikke lenger et menneske. Han hadde blitt en kran, en funksjon, en mekanisme for ammunisjonstilførsel. 152 millimeter er ikke bare et kaliber. Det er en dom over laderens rygg. Granaten veier 48,8 kilo. Nesten 50 kilo støpt stål og trotyl. Den er glatt av smørefett, kald og dødelig farlig. Hvis man mister den med tændrøret ned mod den rillede dørken, vil det bare være en våt flæk igjen av mandskabet. Laderen røsket granaten ut av ammunitionslageret. Musklene svulmet under den skitne uniformskjorta, sømmene knaket. Han tok tak i den tunge jernklumpen, presset den mot brystet som et barn og snudde seg mot bakstykket. Beina gled på hylsene som lå strødt på dørken. Det var mangel på luft. Ventilatoren dyrte anstrengt, men klarte ikke å trekke ut den tykke, etsende røyken. Karbonmonoksid samlet seg i lungene og forårsaket kvalme og svimmelhet, men det var umulig å stoppe. Granat! Hveste han mens han førte spissen inn i løpet. Metallisk klang. Nå måtte den støtes på plass. Han grep ladestokken av tre og støtte granaten inn i riflingen i løpet med all sin kraft og kroppsvekt. Et hult dunk. Granaten satt på plass. Men dette var bare halve jobben. Delt ladning. Nå kom hylsen med drivladningen. Den er lettere, men den er klumpete. Laderen kastet seg mot lageret og rev ut en messinghylse. Ladning! Et klirr. Hylsen gled inn i bakstykket. Klar? Han smekket kilelåsen igjen med voldsom kraft. Mekanismen klikket og låste døden inne i løpet. Dette varte en evighet, selv om det ikke hadde gått mer enn 20 sekunder. 20 sekunder med infernalsk spenning, der hver bevegelse måtte være presis, ellers forsinkelse. Og forsinkelse betyr døden. Majoren hadde hele tiden øynene festet på stoppeklokken. Han kjempet sin egen usynlige kamp. Kampen mot kaoset. Neste er på vei, mumlet han mens han så på viseren. Intervallet er forkortet. De har det travelt. 12 sekunder. Nei, 10. 10 sekunder mellom vognene. Han hørte hvordan den tyske kolonnen omgrupperte seg. Motorduren endret seg. De kjørte rundt hindringen. Det betydde at siktepunktet hadde flyttet seg. Skytter! Sidejustering høyre 001, kommanderte majoren. Oppfattet, høyre 001, svarte skytteren. Hendene hans jobbet på autopilot. Han drejede på håndhjulene og flyttede løbet nogle millimeter. På en afstand av 600 meter blev disse millimeterne til meter. Majoren korrigerede ilden etter lyden. Han hørte skarpingen. Det var næste stridsvogn, som dyttede til side sin ødelagte bror. Han hørte et plask. Den tunge skrotten dundret ned i myra. Vejen var klar. Næste selvmordskandidat krabbede ud på kavlebryger. Tik, tik, tik. Bæltene hamret mod tømmeret igjen. Rytmen var genoptaget. Samlebånden var i gang. Samme sigte. Majoren løftede hånden. Foranhold. En halv skrovlængde mindre.
De bremser ned ved krateret. Inde i stridsrummet var det hett som i en smelteovn. Varmen strålte fra bakstykket på ML20S-kanonen. Oljen på lukkemekanismen begyndte at ryge. Svetten rant ned i øjnene på laderen og sved i sårene på hændene hans. Han pustede tungt og snappede efter den forgiftede luften med åben mund. Hændene hans skvatt av overanstrengelse, men han så allerede efter næste granat i ammunitionslageret. Han vidste at så snart skuddet gik, måtte han igen løfte disse forbandede 50 kiloene. Igen og igen. Helt til granatene tog slutt, eller til de kreperte. 5, 6, talte majoren. 7. Fienden var usynlig, men nærværet deres var en fysisk belastning. Tonnevis med stål krabbet gjennom tåken og snerret med ild ut i tomrummet. Tyskerne hadde begynt å skyte, kaotisk, i panikk. De skjøt etter lyden av skuddene og feide over buskas og åssider med maskingeværsalver og sprenggranater. Et sted i nærheten, kanskje 50 meter unna, drønnet en eksplosjon. Splinter prikket mot frontpanseret på Sverobojen, som hagl mot et blikktak. Mannskapet trakk instinktivt hodene ned mellom skuldrene. «Ikke bli distrahert!» Majorens stemme var iskald. «Det er ikke rettet mot oss. Det er av frykt.» Han hadde ikke lov til å være redd. Hvis han vaklet, ville hele systemet gå i oppløsning. Stoppeklokken hans var det eneste som holdt virkeligheden fra å rase sammen. 8. 9. Majoren følte kampens rytme som en puls. Skud, omlading, vending, skud. Det var en cyklus. En mekanisk drabscyklus. Her var det ikke rom for medlidenhed. Hvis de ikke udslettede kolonnen, ville kolonnen bryde ud af lommen og tilintetgøre infanteriet, som lå i hjørme uden artilleristøtte. 10. Ild! Nok et slag. Igen hoppede stormkanonen bakover, som om den var blitt stukket. Igen spyttede bakstykket ud en rygende tomhylse. Laderen, som sjanglet og træthed og overgasser, strakte allerede hændene mod granaterne. Håndflatene hans gled i olie og svette. Neglene var revet op, men han følte ingen smerte. Han var en del af maskinen. Et stempel, som måtte gå frem og tilbage, så længe det fandtes drivstof. Kom igen, vennen. Kom igen, viste han til sig selv, mens han røskede ud en ny granat. Bare lidt til. Yde drønnede det igen. Denne gang var lyden anderledes. En dobbelt eksplosion. Sandsynligvis drivstof, som detonerede. Nummer 2 er taget, råbte skytteren. Fortsæt arbejde, afbrød majoren ham. De er ikke færdige endnu. Fiendens kolonne virkede som en endeløs slange, som krabbede mod målet sit, trods smerten. Og inde i stålboksen, fortabt i tåken, kæmpede 4 mand sin endeløse kamp mod tid og fysik. Dødens samlebånd havde fået op farten. Skydd. 50 kilo i løbet. Tomhylse. Lukkemekanisme. Stoppeklokke. Skydd. Laderens hænder var blitt til blodige blemmer. Ryggen brændt som ild. Men han vidste. Stopper du, dør du. Krigen her i dette trange, stinkende stridsrummet var ikke en heltedåd, men et tungt, skittent og utmattende arbeid. Arbeidet til en shower i helvete. Motangrepet kom ikke med en gang, men da det begyndte, forvandlet myra seg til en kokende gryte. Tyskerne, blendet av tåke og panikk, forstod endelig hvor døden kom fra. De så ikke stormkanonen. De så ikke engang mundingsflammene gennem det tætte sløret, men de beregnede retningen ud for lyden. Og nå snudede hele kolonnens ildkraft, de genværende tigerne, panterne og de selvgående kanonene, tårnene sine mod højden. Det var en skyding præget af desperation. Yrødig, hysterisk, massiv. De skjøt mod hele området i håb om at træffe den usynlige morderen ved hjælp af de store talslov. Luften over stridsrummet til ISU 152 blev revet i stykker af et hyl. Denne lyden kan ikke forveksles med noget andet.
Hvis et udgående skud er et slag, er et indkommende, et gennemtrængende, hjerneborende vin, som afsluttes med et skarpt brak. En 88 mm sprænggranat eksploderede 10 meter fra det venstre bælte. Trykbølgen pisket mod panseret som sveben til en kæmpe. Den mange ton tunge maskinen rystet, så det knakede i alle sammenføjninger. Det trummet mod skrokke, som om nogen havde tømt en bøtte med grys over taket. Det var frosne jordklumper og glødende splinter. Klangene af metal mod metal inde i stridsrummet var øredøvende. De har sett os, hylte vognføreren og trak hovedet ned mellem skuldrene. Øynene hans var vidåpne. Hendene klamret seg krampeaktig om styresspakene, klar til å rykke maskinen ut av posisjon. Instinktet skrek, løp, bytt posisjon. Å stå stille under beskytning er motnaturlig. Det strider mot hele evolusjonen til et levende vesen. Bli stående! Majorens stemme var lav, men den skar gjennom panikken som en skalpell. Hold posisjonen! Kommandøren rykket ikke engang til. Mens mannskapet instinktivt dukket ved hver nære eksplosjon, fortsatte han å se på stoppeklokken. Ikke en eneste svettedråpe falt fra ansiktet hans. For ham var denne beskytningen bare en ytre variabel. En støyfaktor som ikke fikk påvirke eksperimentets renhet. «Kamerat major, de skyter seg inn!» ropte skytteren mens han så glimtene fra eksplosjonen i periskopet. «Snart treffer de!» Et direkte treff, og det er slut for oss. «De har ingen ildleder», svarte majoren rolig, som om han holdt en forelesning i ballistik. «De skyter i vifteform. Chancen for et direkte treff er 1-1000. Vi fortsætter arbejdet.» Han forstod fiendens psykologi. Tyskerne var redde. De skød for at døyve sin egen frygt, for at skabe en væg av ild mellem sig selv og den usynlige redselen. De sløste bort ammunitionen i tomrummet. Men det sovjetiske mandskabet brugte den for at opnå resultater. «Granat!» kommanderede majoren og ignorerede en ny eksplosion, som fik støv til at drysse fra taket. Laderen stivnede et sekund. Hændene hans skvatt. Frygten lammet musklene. Når granater sprænges like ved, nægter kroppen at lystre. Man vil krølle sig sammen, blive liden, forsvinde. «Udfør!» bjeffede majoren. «Du er ikke et mål, du er en lader. Din opgave er tempo. Så længe du jobber, lever du.» Det var en grusom, men den eneste rette filosofien. Handling dræber frygt. Latteren, som knurrede af anstrengelse og rædsel, røskede op låsen på granatstablen. Den tunge stålklumpen lå sig i hændene hans. Vægten av granaten bragte ham tilbage til virkeligheten. Den fysiske smerten i ryggen døyvel tankene på døden. Klar, smalt det i lukkemekanismen. Ute hersket helvete. Jorda rundt stormkanonen var pløyd opp av kratre. Buskaset som hadde skjult posisjonen, var meid ned av splinter. En ny granat eksploderte like ved, og overøste panseret med en skur av skrapnell. Inne ble det mørkt av støv. Det var umulig å puste. Øynene rant i den etsende røyken. Men majoren slapp ikke klokken med blikket. «Tikk», hvisket han, og skilte lyden av beltene fra drønnen av kanonaden. Fienden fortsatte å krabbe fremover tross skytingen. De fordømte stahet. 5, 6. Majoren telte. Han var det eneste punkt av ro i dette kaoset. Hans kaldblodighet holdt mannskapet sammen, slik et stålskjelett holder betong. Hvis han hadde vaklet et eneste sekund, hvis han hadde tillatt seg å dukke, ville mannskapet ha flyktet. Men han stod oppreist, og mannskapet skammet seg over å være mer redde enn kommandøren sin. 7, 8, skytter, gi akt, kommanderte majoren. De har klumpet seg sammen. Det er kork foran brua, samme avstand. Vi skyter mot konstruksjonen. Nå var ikke målet stridsvogner. Målet var selve brua. Gammel, av tre, falleferdig. Den stønnet under vekten av 10-talls tonn stål.
Majoren visste. Hvis han ødela fundamentet, ville fysikken fullføre det sprengstoffets kjemi ikke rakk. 9, 10, ild. Skudd. Stormkanonen hoppet igjen, men nå var det ingen som merket rekylen. Alle sanser var sløvet, bare rytmen var igjen. Granaten forsvant inn i tåken. Et sekund senere hørtes et voldsomt brak et sted der nede. Det var ikke lyden av en eksplosjon. Det var lyden av en ryggrad som knakk. Granaten, som veide nesten en halv desitom, traff nøyaktig skjøten mellom dekket og landkaret. Eksplosjonen rev opp tømmeret og knuste bærebjelkene. Gjennom duren fra motorene trengte lyden av metall som gled mot treverk og et fryktelig tungt plask. Treff, pustet skytteren ut. Brua! Brua går! Konstruksjonen holdt ikke. Under vekten av tigrene og slaget fra haubitsgranaten raste overgangen sammen. Tredekket ble forvandlet til fliser. Den fremste stridsvognen mistet støtten, rettet løpet mot himmelen og styrtet i vannet med et drøn og dro med seg tømmerrester og den neste maskinen. Det var en kjøttkvern. En matematisk beregnet katastrofe. De som var på brua falt i Berezinas iskalde vann. De som var på Kavlebrua var fanget i en felle. Bakfra presset de på, foran var det et stup. Kolonnen stoppet opp. «Ikke stopp!» ropte majoren. Han ga ikke fienden en sjanse til å summe seg. «Gjør det ferdig! Knus dem til mos!» Nå ble tyskernes skyting enda mer kaotisk. De hadde mistet orienteringen. Panikken overveldet dem fullstendig, og mannskapet på ISU 152 fortsatte, under en skur av splinter, å jobbe som et velsmurt urverk. Granat, tomhylse, lukkemekanisme, skudd. Laderen følte ikke lenger hendene sine. Blodet fra de oppskrapte knokene dryppet ned på gulvet og blandet seg med oljen. Han hveste og spyttet ut svart spytt, men granatene fløy inn i kammeret med en fart som fra et maskingevær. «Ta den, jævler!» hylte han mens han banket inn en ny sprenggranat. «Ett dette!» Det var ikke hat. Det var en arbeidsrus. Rusen til mennesker som hadde forstått at de var sterkere. Sterkere enn tigrene. Sterkere enn tåken. Sterkere enn selve døden. Majoren så på klokken. Sekundviseren tok en ny runde. Tiden jobbet for dem. Hvert minutt den tyske kolonnen ble forsinket, betydde at de sovjetiske hovedstyrkene nærmet seg overgangen. Han hadde vunnet denne tiden. Han hadde stjålet den fra Wehrmacht og gitt den til sitt eget infanteri. En tysk granat streifet tårnet og etterlot en dyp fyre i panseret. Lyden var som om noen slo med slegge mot hodet. Skytteren begynte å blø neseblod av rystelsen. Men han bare tørket seg med ærmet og la seg mot sikte igjen. «Holder horisonten», viste han. «Ild!» kommanderte majoren, og igjen et slag. Og igjen, et sted der nede i det hvite mørket, ble metall revet i stykker og treverk knust. Det var disiplinens triumf over kaoset. Det kalde hodets triumf over dyrisk frykt. 4 mann i en jernboks, døve, utmattede, med konstant risiko for å brenne levende, hamret metodisk, slag for slag, spikre i kista til en elitepanserdivisjon. Dødens matematikk kjenner ingen nåde. Den kjenner bare resultater. Og resultatet var fryktelig. Stillheten kom ikke med en gang. Først trengte den gjennom piping i ørene, gjennom den tunge, hvesende pusten til laderen som lå halvt bevisstløs på gulvet i stridsrommet. Så stilnet de fjerne eksplosjonene. Og først da, en halv time senere, stoppet verden helt opp. Det var en kirkegårdsstillhet. Tung, oljeagtig, med lukt av svidd og avkjølende jern. Majoren la langsomt fra seg stoppeklokken. Fingrene hans, som nettopp hadde delt opp tiden i dødsetapper, skvatt nå lett. Ikke av frykt, av adrenalinfallet. Kroppens kjemi, som hadde holdt ham i en tilstand av overmenneskelig konsentrasjon, trakk seg tilbake,
og efterlod sig et tomrum og en blytung træthed. Han drog håndflaten over ansigtet og smørte ud soten. Huden var tør som pergament. Er det over? Vognførerens stemme hørtes hylyd, som fra en tønne. Det er over, svarte majoren. Åbne lukene. Løft ud. De tunge panserlukene blev skjøvet op med et anstrengt gnis. Luft strømmede ind i stridsrummet. Men det var ingen frisk morgenbris. Det var en stank. En tyk, søtlig lugt av brent diesel, smeltende gummi og stekt kjøtt. Den traff nesen skarpere enn ammoniak. Mannskapet begynte å klatre ut på panseret mens de sjanglet. Beina holdt ikke. Jord, der virkede ustø etter en time med konstante vibrationer og rekyl. Naturen hadde bestemt at forestillingen var over. Vinden, som blåste op fra elva, begyndte at rive i sløret. Den hvide tåkemælken, som for en time siden virket evig, gik i opløsning. Sola, som hittil bare hadde vært en uklar flekk, brøt plutselig gjennom med en skarp, nådeløs stråle. Den lyste opp dalen, elva og kavlebrua. Det som åpenbarte seg for mannskapets øyne, fikk dem til å stivne. Laderen, som nettopp hadde kommet seg ut av luken og snappet grådig etter luft, satte i halsen, bøyde seg dobbelt og kastet opp rett på panseret. Skytteren klamret seg til håndtaket så knokene vittnet og ble stående med åpen munn. Der nede, 600 meter unna, fantes det ingen vei. Der var det en skraphaug. Kavlebrua, det tømmerdekket som majoren hadde tegnet i sitt indre som en rett linje, var forvandlet til en rykende røre. Inngangen til overgangen var fullstendig blokkert. Herregud, hvisket vognføreren. Er det vi, som har gjort dette? Billedet mindede om apokalyptiske malerier. Den fremste tigeren, den som fik det første træffet, lå på siden, halvvejs nede i myra. Tårnet var revet af i en ammunitionseksplosion og lå 10 meter under, som det afhugte hudet til en kæmpe. Ved siden af den røgte fra en panter med frontpanseret nede i hjørma. Et direkte træf fra en 152 mm springkanot havde forvandlet motorrummet til et åbent sår. Metallet var vrængt ydover som kronbladene på en særpræget blomst. Men det værste var ved selve indgangen til Brya. Der havde det dannet sig en kork af køretøj. Tyske panservogner, lette halvbælte køretøj, havde forsøgt at smette forbi, sny eller komme sig under ilden, men blev klemt fast mellem de brændende stridsvogne. Springkanotene fra ML-20S, som faldt i en krum bane, havde ikke bare gennemboret det tynde panseret deres. De havde knyst dem, revet dem i stykker. Vrakene lå stablet op på hverandre og dannede en barrikade af brændende jern og kropper. Selve Brua havde, som majoren havde beregnet, rast sammen. Det midtre spændet havde faldt i vandet, og bare de knægte pilarerne stod igjen, svarte av sot. I vandet, som var dækket av en regnbuefarget hinne av drivstoff, fløt tømmerrester, ammunitionskasser og kopper i grå uniformer. Strømmen førte langsomt dette krigsavfallet nedover Beresina. Majoren så rolig på dette slakteriet. I blikket hans var det ingen seiersrus. Det var bare den kalde analysen til en ingeniør som sammenlignet tegningen med den ferdige konstruksjonen. Beregningen er korrekt, sa han lavt. Spredning i lengderetning, ikke mer enn 20 meter. Samlingen er tilfredsstillende. For ham forble disse brennende metallhaugene bare tall. Denne forvridde tigeren var resultatet av anslagets kinetiske energi. Dette krateret, som hadde revet opp kavlebrua og veltet en lastebil, var koeffisienten for sprengvirkning. Følelsene var koblet ud. Hvis han slap dem til nå, hvis han indså, at det i disse stålboksene for en halv time siden satt levende mennesker som skrek, brændt og døde, mens han så på stoppeklokken, ville han mistet forstanden. Psyken satte op en spærre. Kammerat major, se der borte! Søtteren pegte ud i det fjerne.
Tågen har det lettet helt og åbnet panoramaet helt til skoen. Halen på den tyske kolonne, de kjøretøjene, som ikke hadde rukket å kjøre ut på Kavlebrua, holdt på å sny. De krabbet tilbake inn i tykningen og meide ned Buskas. Lommen var lukket innenfra. Det ville ikke bli noe gjennombrudd. Korken av brennende materiell, skapt av ett mannskap og én matematisk formel, hadde låst inne en Wehrmacht-divisjon i myrene. De drar, konstaterte vognføreren. De har skjønt jævlene, at det ikke er noe å hente her. De drar ikke, rettet majoren ham, mens han tok frem en papirryss og rullet den mellom skitne fingre. De drar tilbake i sekken. Nå vil infanteriet gjøre det av med dem, eller flyvåpenet. Vår jobb er gjort. Kontrasten var enorm. Her på høyden sto en ensom nedsotet stormkanon. Rundt den var det stillhet, sol og fuglesang fra fugler som var lamslått av den plutselige roen. Men nede i senkningen brant helvete. Svart, fet røyk steg som en søyle opp mot den klare blå himmelen, som et offerbål. Mannskapet var stille. Sjokket over det de så, overskygget gleden over å ha overlevd. De hadde skutt mot lider. De hadde kjempet mot gjenferd i tåken, og nå så de kjøttet. Den skitne, fryktelige baksiden av arbeidet sitt. Jeg trodde vi bommet, innrømmet laderen mens han tørket seg om munnen med ermet. Jeg trodde vi bare gravde i jorda, men vi har knust dem til fliser. 152 millimeter bommer ikke hvis man bruker hodet, svarte majoren mens han tente på. Røyken fra papirryssen blandet seg med lukten av svidd. Han gikk bort til kanten av panseret og så ned på den raserte brua. Det var skæringspunktet for vektorene. Stedet der den abstrakte vitenskapen ballistikk mødte levende materie. Og materien tabte. Det var ingen skjønnhet i dette synet. Krig er overhovedet ikke vakkert, uansett hva avisene skriver. Det er et skittent, tungt arbeid med å tilintetgjøre. Og i dag hadde de utført dette arbeidet til toppkarakter. Uten heroisme, uten rop om federlandet. Bare etter klokke. Det er merkelig, sa skytteren, mens han så på det rygende vraket av en panservogn. Vi så ikke dem, de så ikke oss, men døden fant dem, som om det var skjebnen. Det finnes ingen skjebne, avviste majoren kontant. Det finnes koordinater, fart og tid. Skjebne er eventyr for infanteri. Hos oss er det fysikk. Nede smalt det lavt. Bensintanken på en lastebil eksploderte. En ildkyle æste dovent op over metallhaugen. Majoren snudde seg bort. Han var ikke interessert i å se på bålet. Oppgaven var løst. Likningen gikk opp. Resten var lyrikk og arbeid for begravelseslagene. Vi pakker sammen, kommanderte han i en hverdagslig tone, som om skiftet på fabrikken var over. Sjekk understellet, indspiser kanonen, rapporter genværende ammunition. 3 granater, kammerat major, svarte lederen, og de er panserbrytende. Det holder, humrede kommandøren. Nok til 3 stridsvogner, hvis vi kan se dem. Sola flommede over panseret på Svetobøjen og varmede op det afkølte metallet. Mandskabet, skitne, døve og med skælvende hænder, begyndte sit vante stel med maskinen. Livet gik videre. Men hver og en af dem, når de kastede blik ned mod den rygende overgangen, forstod, at de aldrig ville glemme denne kampen. En kamp, som ikke blev vundet med øjnene, men med ørerne og forstanden. En kamp, der hovedvåbnet ikke var kanonen, men sekundviseren på en gammel, slidt yreskive. Majoren stak stoppeklokken i lommen på uniformsjakken nær hjertet. Mekanismen fortsatte at tikke og tælte ned tiden i et nå fredeligt liv, om man kan sige det slik. Tik-tak, tik-tak. Krig er bare et spørgsmål om tid, og den, som kan styre den, forbliver i live. Duren fra sovjetiske stridsvognsdiesler rev i stykker resten af stilheden, men denne lyden var anderledes. Det var ingen trussel i den,
bare kraften og selvsikkerheden til styrkene, som nå ankom. Ud fra skogen, mens de mate ned ungskogen, rullede T-34 med infanterister på panseret. Infanteriet i falmede uniformer, støvede, sinte og klar til kamp, så på den ensomme stormkanonen på højden med overtroisk respekt. I SU 152 så ud som et forhistorisk dyr, som havde overlevet en katastrofe. Panseret var svart og sot, marlingen havde flasset af, og på løbehjulene var det størknet hjørme blandet med olie. Det uste varme og død af maskinen. Mod stillingene til stormkanonmandskabet kom regimentschefens Willis hoppende over dumpene. Bilen bremset bråt og virvlet op en støvsky. Ud af den klatrede obersten tungt og myndig. Ridebuksene hans var fulde af lejre, jakken var åben, og en kikkert hang rundt halsen. Han så ikke på mandskabet. Han så ned i Bettesinadalen. Dernede lå kirkegården for tyske ambitioner. Panoramaet over nederlaget var totalt. Den raserede bryer, de svarte pilarerne, som stak op af vande, haugen af forvridte metal på kavlebryer. Røgen fra de brændende tigrene og panservognene steg lodret op og blandede sig med den klare junihimlen. Det var ikke bare et billede af et slag, men af en metodisk ydrykkelse. En fuldstændig, uigenkaldelig kork, som havde forsejlet udgangen fra lommen for en hel division. Obersten var tavs længe. Han løftede kikkerten, studerede detaljerne. Afrevne tårn, væltede lastebiler, kratre, som lå med kirurgisk præcision langs kanten af tømmerdækket. Så sænkede han langsomt optikken og snudte sig mod majoren. I regimentschefens øjne kunne man læse vantro. Han var en erfaren militær. Han havde været med fra Stalingrad til Hviderusland. Han havde set alt muligt. Men det var en ting, han ikke forstod. Det var jo tåke, sa obersten lavt og pekte mot sänkningen. Tyck som bomull. Oppklaringen rapporterte. Sikt lik null. Mine karer turte ikke stikke nesa fram. Det fantes ingen siktepunkter. Han gikk nærmere stormkanonen og slog håndflaten mot det varme panseret. Hvem ledet ilden? Hvorfra observerte dere? Jeg ser ikke en eneste posisjon for en ildleder. Det er myr der nede. Man kan ikke sitte i trærne. Majoren stod lent mot et av løpehjulene på maskinen sin. Han så utmattet ut. Ansiktet var en grå maske, preget av dype tretthetsfurer. Øynene var betent av kruttrøyk. I hendene holdt han en fille og sin sølvfargede stoppeklokke. Langsomt og metodisk tørket han bort den fete soten fra glasset på instrumentet. Ingen ledet ilden, kamerat oberst. Majorens stemme var lav og hes, som om han hadde ødelagt stemmebåndene. Vi jobbet selv. Selv? I blinde? Obersten rynket brynene. Blikket hans ble hardt. Ikke fortell meg eventyr, major. Jeg ser treffene. Du skjøt ikke mot områder. Du satte granatene i ett punkt. Mot mål i bevegelse. Uten visuell kontakt. Det er umulig. Mannskapet på ISU 152 stod bak ryggen på kommandøren sin. Vånføren, skytteren, laderen. De var stille. De var skittne, fryktelige. De lignet djevler som hadde krabbet ut av helvete. Men nå så de på majoren slik troende ser på et ikon. For bare en time siden hadde de trodd han var en galning som tvang dem til å sløse bort dyrebare granater ut i det hvite intet. Nå forstod de. Denne mannen ser verden annerledes. Han ser tvers gjennom den. Majoren ble ferdig med å tørke av klokken. Han trykket på knappen og nullstilte den. Viseren spratt tilbake til null med et tørt klikk. Jeg hørte dem, svarte han enkelt, uten et spor av skryt. Tyskerne har tungt materiell. Kavlebrua resonerer. Når man kjenner lidens hastighet, lengden på dekket og kolonnens marsfart, er det en oppgave for 5. klasse å beregne foranholdet. Han løftet blikket mot obersten. I det blikket var det en intellektuell kulle som er nappingere enn hvilken som helst ild.
Man må ikke bare kjempe med granater, kamerat oberst. Man må kjempe med hodet. Matematikken er mer nøyaktig enn optikken. Seislinser blir blinde i tåke, men fysikken blir det ikke. Obersten rystet lamslått på hodet. Han så igjen ned på det brennende helvete som var stelt i stand av en mann med en klokke i hånden. Du er sannelig en ingeniør, pustet han ut, og i stemmen hans lå det noe mer enn bare formell ros. Jeg vil innstille deg til helt. Jeg vil innstille dere alle. Vi skulle hatt granater, avbrøt majoren hverdagslig mens han stakk stoppeklokken i lommen, og tobakk. Resten får komme senere. I det øyeblikket endret noe seg i mannskapets oppfatning. De hadde alltid visst at kommandøren deres var en dyktig offiser, men nå, mot bakgrunnen av det brennende tyske materiellet og den lamslåtte obersten, fremstod han for dem som en krigsgud. Ikke en mytisk Mars med sværd, men en moderne gud, i en oljete kæledress, med en regnestav i hovedet og en stoppeklokke i hjertet. Han hadde bevist, at forstanden er det skumleste våbne. At kampens kaos kan ordnes, tvinges ind i formler og tilintetgøres. Skytteren dultet bort i laderen med albuen. Så du det? Hviskede han. 5. klasse, siger han, og vi holdt på at blive grå i hår derinde. Geni, svarte laderen lige lavt, mens han så med ærefrygt på majorens bøjte ryg. Ret og slet et geni. Majoren gik lidt under gruppen, tog frem en papyrus og tændte på. Hændene hans havde endelig sluttet at skælve. Han så ikke på sejren. Han så mod horisonten, der de sidste tågerestene nå var i færd med at gå i opløsning. Sola flummet over verden med et stærkt lys og lovede en varm dag. Et sted derude i vest fandtes det fremdeles finer. Det fandtes fremdeles opgaver, som måtte løses. Men her, på bredden af Beresina, var teoremet bevist. Krig er ikke bare skidt, blod og dyrisk redsel. Krig er den ytterste anstrengelse af menneskelig ånd og intellekt. Og når forstanden tager overhånd over frygten, når kundskab vinder over rå magt, sker det, som folk kalder et mirakel. Men majoren vidste, mirakler findes ikke. Det findes nøjagtige beregninger, disciplin og vilje. Han tog et dybt drag og blåste ud en røgsyg. Start op, kastede han til vognføreren. Infanteri beder om ildstøtte. Den 500 hestekræfter stærke dieselen brølte igen og spyttede ud syre og blågrå røg. Jorda sat drønnet, da den tog imod maskinens vægt. I SY 152 begyndte at sny med et gnis fra bæltene. Enorm, frygtindgydende, uovervindelig. Styr der en forstand, som havde forvandlet tid til et våben. Stoppeklokken i majorens lomme begyndte på en ny nedtælling. Tik, tak, tik, tak. Livets rytme. Sejrens rytme.